Årets lærling fra Carlsen & Fritzøe synes jeg er et veldig godt initiativ. Adrian ble kåret til årets lærling i 2017. Han fikk tidlig egne oppgaver og var selvstendig på et tidlig tidspunkt i læretida. Ja, det var veldig gøy å vinne årets lærling i CF. Det viste jo kanskje både meg og firma litt at jeg visste hva jeg drev med. Da. Vi har satt staga på 75 nå, vet du, Morgan. For da kan du bare slå staga inn i sida på plata. Så har jo han også fått opplæringsansvaret for nye lærlinger. Han har fått rollen som bas. Så pass på at du får staget på et 19-bord hver gang. Da. Du fikk faget for 3 år siden. Så jeg har jo det friskt i minne enda, da, hvordan det var å være lærling. Så, og av den grunn så vet jo jeg litt hvor skoen trøkker, ikke sant? Arrangementet med årets lærling synes vi fra opplæringskontoret sier er veldig bra. Det hjelper vårt i å få fram behovet for rekruttering til fagene, og egentlig hvor flott det er å utdanne seg og bli en håndverker. Det motiverer jo lærlingene til å yte kanskje litt mer. Men for det første så er det en veldig gild premie, da. Det er jo gavekort på 10 000 kroner. Og så er det heder og ære, da. Litt prestisje. Det er klart det er jo kult å ha det å skryte av. Jeg har plakaten min hengende hjemme på rommet enda. Svær plakat. Jeg vet at de to er gjever litt etter å bli det. De er nominert begge to. Kriteriene vi ser etter for å velge ut årets lærling, og vi ber bedriftene nominere årets lærling etter, er interesse og motivasjon i forhold til faget.